Ja, står vi her med Don-spiller Marius Vigast, og du har vært med hele økta i dag. Jeg har vært med hele økta i dag, jeg har det. Det stemmer. Hva er det som, hvorfor er du her i dag? Nei, jeg tenker jo innerst inne at jeg har blitt speilet på lenge, og nå sjansen. Nei, det har de store kjeften. Og løper meg noen intervalltider i sommer, som jeg får unngjøre for nå. Som et resultat at Paul-Erik Pedersen vår trener i Don. Så har han viftet med leppa til Rekdal, og da var ingen kjære mor. Ja, for Rekdal har rett og slett invitert deg inn her for at du kan bevise at du er så godt trent som det du har sagt til Paul-Erik. Ja, det er vel egentlig det det er. Og så ble jeg invitert til å komme og løpe, og det sa jeg til deg, gidder jeg ikke. Jeg ville heller være med å spille fotball, så da kan jeg være med å løpe etterpå. Han har skrudd på seg noen helt vanvittige tider på intervalltrening. Rekdal sier han er i hvert fall Norges mester hvis han har løpt på det han sier. Hva tenkte du når du fikk invitasjonen for Rekdal om å være for trening da? At jeg ikke kan. Jeg jobber, takk. At jeg jobber og måtte skyve litt på jobben, men det er jo koselig og artig å være her. Ja. Nej, han gjorde bra han på spillet. Nu var jag lite labert nivå på 4 mot 4 hos oss i dag dessvärre, så det pleier å være litt mer intenst. Men på løpingen så fikk vi avkreftet det at han er så rask som en venten skulle være. Han hadde vel noen testinger i sommer med Don, og den tiden klarte han ikke å levere her, så vi fikk avkreftet det, men ellers så klarte han så fint. Altså, det jeg vil si at det noen variabler som ikke mer rensikker her, tror jeg, men jeg får la det være med det også. Nådde vi ikke helt 32-tallet i dag, men fikk jeg spillet først. Ja da, det gjorde, men det skal ikke gjøre noe forskjell det. Vi får se neste måned, på en måneds tid, om vi kommer oss ned på tallet. Så. Ja, for nå blir det fast fremover, men hva tenkte du om at Kjetil inviterte deg, når jeg får lov å bevise det du har sagt til din trener, Paul-Erik? Det er jo veldig stas det, altså. Jeg vet ikke hva Paul-Erik har sagt for noe. Han må ha sagt et eller annet drit. Han er like stor i kjøtten som meg, men nå kan jeg si det sånn, til barnebarn også, at han faktisk trent her. Så, kanskje jeg skal invitere meg selv igjen i løpet av høsten en gang. Ja, det er bra. Strålende innsats. Takk.